Velkommen. Takk skal du ha. Til intimkonsert med deg selv. Det er veldig rart. Og dere da, og dere. Ja, det er litt rart. Dette er en av de første gangene jeg synes det virker som du virkelig tar det veldig høytidlig. Åh! Ja, det ser ut som du er litt mer, litt mer skjerpet nå. Det er flinke folk, det er 20 stykk igjen, så det er, man merker at det er konkurranse. Mm. Helt riktig. Og du skal synge? Synge Redbone av Childish Gambino. Ja, gøy. Mm. Hvorfor landet du på den? Den har litt den viben og den soul-faktoren som jeg kanskje ønsker å være som artist selv. Mm. Mm. Nei, men da kan du bare sette i gang. Takk. Når jeg så at du skulle synge denne låta her. Ja. Så jeg sier det først, fordi jeg er stolt av å innrømme at fytte rakkeren, der klapper du til meg med denne siden av hånda. Altså. Jeg håper ikke du gjorde alt vondt da. Ja, men det var godt vondt. Ok, godt vondt, det er bra. Det er det beste du har gjort. Ja, ja takk. Sinnssykt imponerende, Markus. Her viste du noe som jeg synes kanskje har manglet hittil. Ja. Nå viste du... Det der er en artist, Markus. Det var så bra. Tusen takk. Takk skal du ha. Bra jobba, mamma. Du pustet ut. De tilbakelente blir fremoverlente. Kommer vi og bare... Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.